Hallå! Hej, inte vänstre. Alltid håller för att du står inte länge på vår. Hallå? Kom in. Stig in. Okej, det skjedde en litt rar ting, for nå skal vi da så selge denne leiligheten min. Mange som påmeldt visning neste uke, men jeg jo litt redd for at de på en måte ikke skal få det de fortjener, sånn at de går i minus, det vil jeg jo ikke. Men så fikk jeg en melding på Instagram i går om noen som ville kjøpe en til overprisantydning. Så nå har jeg altså da endt med å få et bud 5 dager før visning, og det tenker jeg at det et godt tilbud. Så nå sitter jeg egentlig bare og venter da på mail fra han fyren her som... Skal kjøpe leiligheten min. Jeg synes jo det et kupp for hans del, men det også et veldig kupp for meg, for da har jeg gått veldig pluss. Da slapper den der nervepirrende greia der. Ok, så skal jeg bare sitte og vente litt. Jeg skulle egentlig vaske inn nå. Ok, skal du oppdatert. Ok, nå har jeg fått mail her. Hei igjen, da har vi en avtale. Informerer du meg der? Oh my god. I just sold a house. Ikke et house da, an apartment. Fy faen. Vetle? Vetle? Vetle sa at det var en helt full støvsugerpose. Det synes jeg ikke. Det mye å gå på der. Vetle? Ja? Jeg fikk... Gjorde du det? Ja. Oh my god, det jo sjukt. Sjukt. Nå står jeg her og trener litt på... Her. Så ser jeg det ute i vinduet at borte der... Ser om du er der? Den dua der er min. Han heter faktisk Herbert, og han pleier å være her ute på balkongen. Nå kjente jeg at jeg ble litt misunnelig, eller litt sjalu, rett og slett. Og jeg liker at han her. Ser dere? Jeg har suttet nå inne i hula mi og skrevet kommentar for lørdagsavisen til Aftenposten nå i 2 dager i strek. Endelig ferdig. Men, det ikke det viktigste nå, fordi at i morgen så kommer det noen besøk som jeg gleder meg veldig til. Og det rett og slett Casually Ellen Lo. Han skal lese høyt for meg via Storytel, i stedet for at de skal bruke appen, så faktisk Ellen Lo kommer og lese til meg høyt. Jeg har jo vært veldig Ellen Lo-fan, egentlig sier jeg alltid. Altså, den første sånn ordentlige voksenboka jeg leste var Doppler, og har lest alle bøkene hans. Så at han skal komme hjem til meg og sitte på kjøkkenbenken her og lese til meg mens jeg lager grøt, det. Men derfor tenkte jeg at jeg må kjøpe inn litt sånn greier. Litt brus og litt drua og litt sånn. Sånn at Erlend kan få litt å knaske på. Og en dramatisk historie fra virkeligheten som skjedde nå nettopp. Jeg har jo tatt denne piercingen i navlen, men den er litt sånn betent, så jeg pleier å ta ut den. Den har jeg tatt ut i natt. Skulle sette den inn igjen. Tror ikke jeg grodde igjen allerede da. Stod der nede på badet med litt for lange negler, prøvde å pushe inni. Og på et tidspunkt så var det altså så vondt at jeg måtte rope til meg selv. Og da ropte jeg altså, take the pain. Ja. Åh, fy faen! Take the pain! Det gjorde jeg rett og slett. Hva jævlig bra for at jeg ikke ser dette her, for det er for meg kvarmt også. Take the pain! Ja! Yes! Yes! Åh, for faen, nå sipper jeg på meg selv. Såpass ille er det, altså. Faen, det er så ikke verdt det. Og så etterpå så plaster jeg. Nå har jeg et kryss på magen. Så det er jo helt supert. Det angrer jeg jo ikke på at jeg tok piercingen. Herregud, tenkte jeg. For en dag, jeg har solgt en leilighet. Jeg vasket huset. Jeg har skrevet kommentar. Taken the pain. Take the pain! Og jeg hentet støvsugeren opp i den andre leiligheten. Hva mer har jeg gjort da? Faen, en ting til er så jævlig viktig. Ja, først er viktig. Ok, da er det bare noen minutter til kameratimen kommer. Jeg skal spise frokost med Ellen mens han leser for meg. Så det betyr at jeg må vente i hvert fall til 11:30 før jeg får spise frokost. Det er litt kjedelig da. Oi, der kom en liten kjøttmeis. Men uansett, jeg er jo litt sånn rutinemaske, så jeg synes jo at det er både litt kjedelig å vente på å spise frokost. For dette føler jeg at dagen ikke får begynt, på en måte. Men dette er jo en annerledes dag. Og selv om jeg er litt sånn koko opp i pappen og tenker at jeg må gjøre det samme hver dag, så får jeg gjort det samme igjen i morgen igjen. Det er så herbært. Sitt den inne i vinduet. Se på dette. Ser du den der? Nei, det er ikke herbært. Det er ikke herbært. Nei, det var ikke han. Jeg trodde det var han. Nå har jeg også uansett fått besøk av Emilie og Lise. Hvor lenge er det til Erlend kommer da? 20 minutter. Jeg har alle bøkene også, jeg kan få den til å signere. Ja, det må jeg. Nei, det blir fint. Boka
nå skal lese. Det som er litt flaut da, er jo at da skal Erlend få se nattrøkkboksa mi. Ja, nå er jeg litt spent i, altså. Eller noe som løper for å hente kameraet mitt, men så er det bare en gammel mann. Kanskje han kommer på en sånn enhjulssykkel. Det har jeg sett at den har. Den går igjen, mamma. Skulle det vært der nå? Hallo! Hei, inn til venstre. Alt er veldig flaut å stå og vente lenge på folk. Hallo? Kom inn, kom inn! Det går bra. Det er ikke meningen å ikke ha kledd på seg, men det er en del av greia, altså. Ja, takk for det. Du skal filme, nei, lese på linja i forskjellige rom. At du på en måte egentlig ikke er der. Du er egentlig bare en lydbok. Ja, jeg har det her, eller så har jeg et skjorte, hvis det var... Nei, jeg synes det var fint sånn, da. Ok, men da skal vi bare begynne på badet, da. Takk for det. Jeg skal snikke den. Men da gjør det ikke noe at de går litt ut og inn av bildet. Nei, for det kommer de til å gjøre. Kjelen er under beina dine, eller? Men da hopper jeg ned, eller kan jeg bare... Bare ta beina rett ut. Ja, sånn. Det er sånn. Litt over det som begeistret meg da jeg var mindre. Hadde inspirert ham til å skrive sin egen. Du må sette opp kameraet her ute, så... For det er noe på pantelotteriet når du fant en flaske. Eller pantelotteriet. Jo, jeg tar ofte penger. Har du... Nei, jeg var med 15 ganger, kanskje. 5 ganger totalt, da. Det var det. Ja. Jeg gjorde det, men det er så best. Det er jo om at det var så dårlig prosent som åpnet oss Røde Kors. Da tenkte jeg... Jo, men det er jo gambling-følelsen, da. Ja, ok. Nei, den får jeg klippe. Da tenker jeg at det er snill. Og det kan jeg være. Men da vil jeg at det skal gå til det det skal gå til. Ja, da tar jeg pengene i dag. Herregud, for en veldig rar opplevelse. Jeg har alltid tenkt at jeg og Erlend sikkert er litt like, men vi er jo ikke det. Han er jo enda mer inne i skallen enn det jeg er. I dag så var jeg faktisk veldig god på småtalk. Det må jeg bare berømme meg selv for. Men han var veldig lett å prate med, så han var det. Og det ble veldig bra. Så hvis man har lyst til å gå inn og se den videoen hvor Erlend sitter og leser for meg en time på forskjellige steder i mitt hus, så kan man gå inn på Storytel sin i den nye kanalen på YouTube, ja. Så det er bare en heads up da. Jeg gleder meg veldig til å se det i hvert fall, selv om jeg var her selv. Så går det da kan. Ja. Ok, jeg sitter her og svarer på God Morgen Norge sin Kahoot-quiz. Og det går jo selvfølgelig ikke, for det går alt for tregt. Sånn at du får ikke sett spørsmålet før alternativene kommer opp her. Så det er jævlig dårlig da. Men mens jeg sitter her også, husk på, jeg bor i 4. etasje. Can you not? Plutselig kommer det bare en mann som kikker inn vinduet mitt. Det synes jeg ikke er greit. Ja, jeg får noe bare feil, men det er noe for at jeg får ikke svart på spørsmålet. Så rart at programlederen min, for det er den eneste som er faktisk in real time. Det er jo så mange der. Jeg tipper det er noe med Gud, da. Ja, nå kommer spørsmålet jeg nettopp svarte på. Herregud, folk kommer på det. Så er det jævlig skuffende. Faen. Jeg skulle bare gå ned trappa, og så kastet jeg telefonen ned trappa. Veldig knust. Sånn knust at den på en måte... Ikke bør ta på den, så det var jo en gledelig nyhet da. Det ble en bra dag det, kan man si. Nå skal vi på den daglige trening med min instruktør Vetle, som har altså tatt initiativ til å ha trening i parken. Da har vi vært og hentet utstyret. Vetle har satt opp økt, og så kommer folk ruslende som har meldt seg på teamet. Helt gratis, ja. Jeg kjenner alltid at jeg er så sliten i kroppen før en treningsøkt. Jeg tror aldri jeg har kjent at jeg har vært klar for en treningsøkt i hele mitt liv. Jeg gruer meg alltid til å gjøre fysisk aktivitet. Jeg skal prøve å ha en positiv innstilling. Fordi Vetle er faktisk ganske flink. En av oppgavene er at man skal hoppe over den benken der. Og det er hilsen en som aldri gleder å hoppe bort på skolen, altså. Så det gleder vi meg veldig til å teste, faktisk. Vi har ingen spenst. Ja, da blir det en ny telefon på Namor. Neida. Glitter, det må jeg ha. Ja, se på hun som snudde noe negativt til noe positivt. Nå har jeg jo solgt en leilighet, så nå kan jeg på en måte unne med et eller annet da. Selv om at det her er på nedbetaling, 500 kroner i måneden. Like bedre å se at penger forsvinner litt etter litt enn en stor sum. Det synes jeg... Hva er dere
drev med? De har knust ting ute på verandaen min. Skal jeg snikke filmen da? Ja, nå vet han hvordan det å bli sett på inn vinduet om morgenen når man sitter og prøver å være med på kahuten til God morgen Norge. Oh, my life is a movie, altså, som Justin Bieber sier noen ganger. Så føler jeg meg rett og slett bare som Mr. Bean, altså. Det er for dumt. Grønn. Jeg egentlig ikke så glad i grønt, men det var det jeg gikk for. Face ID. Fy f***. Åh, herregud, jeg greier ikke å se bilder om det. Etterpå så kommer Vita og Vanda på besøk. Det har vi snakket om nå i et år, at de skal komme på middag. Da skal vi ha taco her hos meg. Herregud, det føles det faktisk ut som at det en ny fyr med ny telefon. Skoda! Are you ready? Fy faen. Jeg spurte jo egentlig ikke hva det kostet totalt for denne telefonen. Jeg bare sa, åja, 500 i måneden. Veldig bra. Så ser jeg nå på kvitteringen. 15 000 kroner. Men det koster å være klar. That's all I can say. Så skravla går nå den. Ok. Snakkes, herregud. Ble du ikke? Det var nei med en gang da. Ja, det var nei på sekundene. Ok, da har... Lykke til. Takk, det blir spennende å se. Det går jo ikke. Det går alltid. Nei, dette er jo ikke å gå. Så jo, det her er å gå. Det er overfylt. Da er jeg tilbake i leiligheten. Herregud, det ting har skjedd her altså siden sist. Skal få besøk av han som da har kjøpt den. Hei, hei! Åja, faen. Ja, den senga der har vært kollapset. Nå skal han egentlig begynne å pakke ned tingene her da, for han skal jo ikke ha de tingene som jeg har satt inn her. Jeg kjente at det er veldig trist. Jeg har brukt så mye tid på å pynte. Men life goes on. Ja, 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 da er det noen som skal bake. I dag skal jeg lage noe jeg har gledet meg til å lage lenge. Blomster focaccia. Det er jo bare en vanlig focaccia, bare at du lager sånn maleri oppå selve deigen da. Man må kanskje gjerne ha litt sånn kunstneriske ferdigheter og liksom greie å lage noe unikt, at du skal ikke kopiere andre, det er hele kunsten. Dette er ikke noe god, eller burde hatt stryk i kunst og håndverk. Men, nå får vi se om jeg hadde fått stryk også i heimkunnskap, fordi den deigen her bør nå være dobbelt så stor som da jeg satte den inn. Og ja da, den er fin da. Så da er det bare å brette den ut på et sånn, ja, jeg husker ikke hva det heter. Det heter altså en stekeplate. Og så skal den heve litt til, og så skal jeg begynne å dekorere mesterverket da, forhåpentligvis. Ok, og så skal jeg da altså skjære opp grønnsaker da, sånn at jeg kan pynte det sånn at det blir på en måte litt sånn blomstrette. Gjøre det da. Jeg har ikke lyst til å se på bilder liksom, for da blir det jo fort at de hermer etter andre. Men det er jo kanskje jeg må bare se litt da. Det er jo liksom, enten kan man lage liksom solsikker, eller så kan man lage mer sånne da. Spennende. Dettes fotostativ kan noen ringe Lars Kristian Eriksen, for at det her skjønner jeg meg ikke på. Det skal bli litt focaccia som er ferdig. Nå er jeg veldig spent, altså. Åh, yes! Oi, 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 oi! Look at that! Er jeg sprø og deilig. Perfekt farge på ansiktssiden. Ja, den er jeg faktisk ganske fornøyd med, hvis jeg får si det selv. Ok, da er det som å bare pynte seg litt til å spise blomster focaccia. Ja, jeg har også 17. mai i dag, det glemte jeg å si da. Men det er ikke så viktig. Eller, det er viktig. For all del, veldig viktig. Men hver dag er en focaccia, blomster focaccia dag også, hvis man bare vil det. Ja. Ok, bare kjapt innpå helt til slutt her. Nå skal jeg se på videoen hvor Ellen Lo leste meg. Den kommer akkurat ut på Storytel sin YouTube-kanal. Det blir spennende. Oh my God. Naiv Super av Ellen Lo. Lest av Ellen Lo. Ellen Lo
er så søt, og hun bare sitter og leser, herregud. Jeg har to venner. Er det flaut, en, eller? Og en dårlig. Faksnummer. Jeg føler meg stadig sikrere. Nå står Ellen utenfor døra og leser på. Det er veldig morsomt, faktisk. Herregud, sitte og leder med seg egen video. Det er for dumt. Nei, det er ikke for dumt. Det er helt riktig, da. Ja. Jeg skulle ønske at Ellen Lo var i huset mitt hele tiden. For det var en ganske god opplevelse.